Push-ups, en fin øvelse for overkroppsstyrke. Her jobber vi med brystmuskulatur, armer og kjernemuskulatur. Skal Kjetil vise hvordan en perfekt push-up skal utføres. Her har vi skulderbredd avstand mellom hendene. Kjetil senker seg rolig ned mot gulvet og presser seg opp igjen. Viktig å tenke på at man er sterk i kjernemuskulaturen, og tenke at kroppen skal være rett som en planke. For å gjøre øvelsen litt tyngre, så kan vi legge på ekstra vekt, og da plasserer vi over ryggen. Kjetil gjør akkurat det samme, senker seg rolig ned mot gulvet og presser seg opp igjen.